Je peux entrer. Bare sitte en elf på han der. Ja. Bandage, ja, sånn at folk skjønner. Det er fjerde, Norway femte. Hva heter han? Peppy? Nei, Peggy. Ja. Sette, meg syvende. Og... Vel, det er jo ganske bra for treplass når du er syvende siden, det er jo... Takk. Jo, jeg hadde en god turnering i dag. Ja. Har du plekket mye det siste, eller? Det var sånn... Egentlig ikke. Jeg hadde en kveld der jeg bare gjorde det hjemme alene. Ja, ok. Og der jeg følte jeg spilte smooth. Bare sånn teknisk smooth, liksom. Alene. Men jeg har ikke spilt så mye, synes jeg. Ok. Onwards to... Ikke siden før påske, i hvert fall. Ja, ok. Da har spilt den i morgen. Men never mind. The Grand Finals. Det skjedde noe, og Bandage mistet stock. Ja, det er sikkert det samme skjedde der. Han fikk down smash i fjeset. Eller i knærene, så kanskje det er riktig uden. Ok. Hva er den vilde lyden? Hva er jo at begge har iskamp så tidlig? Er det noen som har musikk i nærmene oss? Åja. Ja, men du hører bossen. Det er noen som party er under oss. Ja, ok. Så de ødelegger vår turnering. Sett da. Vi får lov å være... Jeg vet ikke hvor mye det høres på mikken nå, da man er... Nei, men jeg hører det i hvert fall. Ok, nå har Banners... Jeg sier det, og så klarer han å komme seg ut midt på banen igjen. Der skjønner bare én. Ser ut som at... Banners må spille relativt... Ja, jeg tror ikke Nintendo spilte så bra liksom i... I Winners Finals. Ja, Winners Finals. Men nå tror han tar litt mer seriøst. Det er sent. Har lyst til å komme seg hjem. Lyst til å pakke ned ting. Tror han kommer til å wobble i dag, ja. Wobblet han har noensinne i setet i dag? Nei, han har ikke wobblet hele dag. Han wobbler bare når det er topp 5 members der. Ja. Det har sagt. Du sier Ice Climber, da du burde si Ice Climber. Det er bare en. Ja, du burde lære seg tall. Ja, jeg vet. Tenk om du sier det. Hvor er det din to? Ok, en Amazing Down Smash nå. Eller bare en aerial. Ja, det er noe som helst. Interessant, de begynte på Fountain da. Det er enten der eller Dreamer, vi kommer til å begynne mot Nintendo. Ja. I hvert fall gjerne matchupen her. Så han vil, han kommer vel til å banne, han har vel bannet Battlefield og Yoshi's. Også bannet Bandic. Ja. Efter. Mm. Ja. Jeg liker jab til... til Shine. Ok, jeg får spittet de ganske bra for å nå... Ja, det var bra. Ta, ok, der døde han nå. Ja. Hvis jeg får kill nå raskt, så er jeg, så kan jeg. Ja. Men her kommer han ikke. Å, det er bra, det er døde. Upsid, det er også et veldig bra move. Ja, det er sykt bra. Det er run and tell. Ja, han må ha en bra stokk. Åh, han fikk... Åh! Oi, hvis han hadde fått den shine på Nintendo. Ja, hvis han hadde fått på en poker der. Oi, det var så bra shine for stokken med Nintendo. Ja... Oi, kanskje da. Åh, det er så sykt risiko. Åh, det er unsafe. Åh, nei. Masse hitboxer og alt. Åh, ok. Det er veldig close. Ok, det så litt sånn dominerende til begynnelsen. Man så bare Banders bare... Fant ut hvor han skulle spille, og så... Et av mer enn andre stokken hennes. Eller enn siste stokken hennes. Treie ble det, heter det. Pluss en til den her. Så spilte han smart. Og så i Winners spilte han veldig mange rare karakterer, sant? Han spilte Marth og Falco og noe. Ja, Marth. Spilte Falco, ikke sant? Marth, Falco, så spilte han Fox siste gamet. Så picket Nintendo Kirby og vant. Jeg tror det skulle få... Det er veldig rart. Men ja, ja. Han blir downsmashet til death. Ok, få handoff til ingenting. Han har ikke fått så mange... Ja, det er sikkert. Han har ikke fått så veldig mange gode handoffs, synes det er Nintendo. Eller, ikke sånn at... Ikke de dårlige, men ikke sånn at... Han får ikke så mye ut av det som jeg vet han kan. Og så, jeg vet, i forrige set så prøvde han å style skikkelig hardt. Og så bare mistet han setup, synes jeg, og sånt. Han prøver å komme på highlight reel. Han klarer det bare ikke. Ja, da spilte jeg... Jeg tror jeg spilte sushi... Ja. Ja, hvis jeg lager en, ja. Jeg burde jo gjøre det.
Ja, kanskje. Oi, oi, oi. Jeg skulle få betalt for det, men jeg fikk aldri det. Så... Hvis du lurer på hvorfor jeg tog... Okay, men kan vi få et... Popo bare utsletter... Nei, hva? Ja, ja. Ikke noe forstokk i... Åh, han taunter! S-fan taunter, eller hva det heter? Men nå ligger han allerede under med to stokks. Selv om han tok det så... Åh, ja, det... Men det S-fan igjen, da. Taunter opp. Taunter opp. Var han i så mye hit som det? Funker det, faen. Ja, ok. Åh, oh, nei. Han gjør alltid det når han ikke får det til, tenker han, så ja, jeg tror det ikke er det. Følg med nå nå, og vent, er det... Ja, nå må vi konsentrere oss. Og Josh! Josh er jam 3-0 et Oldis. Oldis er kanskje ganske dårlig i den turneringen, eller? Oldis? Bare Grand Finals? Nei, det er nå vinneren kommer til Grand Finals nå. Ja, det er Lucius Finals. Ja, det var Lucius Finals, ja. Så en Oldis vil treide oss. Og begge to ble 3-0-et av han som sitter i Winners. Ja. Han som er ranket nummer 1 i Rogaland. I Mary. Det er dårlig i Bergen. Ja, det er... Også Dyne fikk 9. plass. Charlotte Dyne. 9? Tror du han kom ja, det... Hva var han sidet av, vet du det? Høyt. Ja, sikkert sånn. For det er det sånn... 4-5 typisk, ikke det? Jo. Jo. Ja, det er spørs helt. Jeg vet ikke hvordan Rogaland sier inn liksom først. Kanskje de sidet er for lavt, så blir han... Fikk han en dårlig matchup på starten, eller en vanskelig... Ja, det er ganske jevnt da. Ja, ikke, nå var det ganske jevnt. Åh, jeg tok legend! Kiki så ser de på våre. Sykt er han. Nei! Som er det da ikke! At det er ganske spaghetti match. Right now. Nå har det ikke gått eller sånn, nei, beste. Kanskje du bussen med han? Ja. Jeg skal på med Bendik, sånn. Åja. Mamma er veldig fornøyd med hennes spadelse. Så hun kjører bil. Pappa er Israel. Israel? Ja. Andre har det vært da. Han er sånn reiseleder på tur. Åja, ok. Og han ligner på Luigi, tenk det. Og resten av han da? Taunt? Er backhitten på også kanskje en sterkere? Siden jeg snudde seg. Nå er ikke jeg i Iceland, nå ser jeg... Nei, jeg regner med det er det, siden han snudde seg. Jeg gjorde det. Siden jeg smash. Det var litt sånn dårlig hopp opp der, egentlig, av Erling. Ok, kan Erling klutche ut den siste? Ja, han sikkert lyst til bare å gå hjem. Ja. Han kan bare wobble hvis han vil. Men nå har han på seg angry Erling face. Ja. Åh, der ja, der... Nei, what? Han bare... Se, han er forvirret, han bare kjente ikke ja, hva han skulle gjøre. Ja, ok, han gjorde ikke med vilje, ok. Åh! Ja, det har han truffet meg og jeg ble med i highlight reel og posingen. Det var gøy. Åh, ja. Nana smasher han. Ja, ok, fantastisk. GG Bergen for i dag, folkens. Ja, noe som... Ollus og Dyne ikke var der, så var det Nintendo som kom og gjorde rent bord. Ja, men også shoutout til en eller annen person som heter Brekke. Faen, han kom ganske langt i dag. Vi gjorde det ganske bra. Takk, takk. Sto en fyr fra... Han var ikke fra Frankrike, faktisk. Vi fant ut at han var fra... Jo.